Det er jo starten på et eventyr som er det aller mest spennende. Når du har all forventningen, all spenningen og lurer på hva kommer til å skje her. Det husker vi helt fra vi var barn. Og for meg så var den starten da Norsk Film hadde ringt meg og spurt «Vil du komme og prøve filmet til rollen som Sonja i Reisen til julestjernen?» Og dagen etter så tok jeg trikken ut til Jar, og jeg gikk gjennom de store portene ute på Norsk Film og tenkte «Nå begynner mitt eventyr». Men eventyret begynte egentlig mye tidligere for Hanne Krogh. Vi må helt tilbake til 1924, året da Reisen til julestjernen ble skrevet. Den historien ble skrevet det året faren min ble født, og han vokste opp på barnehjem. Faren vokste opp her, på Vøyen guttehjem i Bærum, mens Hanne Krogs bestemor var innlagt på psykiatrisk sykehus. Men bestemoren min var en tøffing, så hun klarte å skaffe billetter til disse stakkars guttene, hvert eneste år til å gå og se Reisen til julestjernen på Nationaltheatret. Og det hadde festet seg sånn i faren min at hvert eneste år, den fineste dagen i året, det var da han sa, Hanne, nå skal vi ta på deg den fineste kjolen din, nå skal vi ta byen, vi skal på teater. Og så tok vi trikken fra Lambertseter ned til byen, inn på teatret, og der ventet eventyret. Og det var første gang jeg var på teater, så det satte seg vel rett inn i her og tenkte, scene. Jeg skal opp på en scene. Et minne fra Reisen til julestjernen som fortsatt setter en støkk i Hanne Krogh, er en sledetur som ble spilt inn på Tynset. Jeg har et mareritt øyeblikk. Det var da jeg skulle kjøre hest og slede. Og jeg var så redd. Og så var til alt overmål speedometret på den bilen som kjørte foran meg og hesten for å filme det. Der var speedometret godt stykker, så de kjørte så fort. Så når jeg ser livredd ut, så er jeg det. Jeg var virkelig så redd. Det er med så stor glede jeg tenker tilbake på de dagene og det eventyret som egentlig hele Reisen til julestjernen ble for meg. Den er vakker. Og da er det jo på en måte helt riktig at min datter, som er blitt skuespillerutdannet, at hun fikk rollen i den første oppsetningen som skulle gjøres for Folketeatret, den ultimate oppsetningen av Reisen til julestjernen, så var det hun som skulle spille Sonja. Så det passer jo da, når det er jul. Slekt skal følge slekters gang. Og jeg gleder meg sånn til å se henne fortelle til alle disse barna at ja, kjære, det finnes godhet. For godhet, det er en underkjent egenskap i vår tid. Og det er det stykket først og fremst formidler.